Hei, jeg heter Rebecca, jeg jobber på Sølvberget, og jeg har lest Mitt liv som rotte av Joyce Carol Oates. Originaltitelen til den er My Life as a Rat, og han ble først utgitt på engelsk i 2019, men han kom på norsk i år, i 2020. Og den har flydd ut av biblioteket, så dessverre så er det ikke noen ledige titler, så jeg kan ikke vise den, men det kommer et bilde her, som dere kan se hvordan den ser ut. Mitt liv som rotte handler om Violet Rue, som er yngst i en søskenflokk på 7. Hun vokser opp i en liten by som heter South Niagara, og her så lever hun et ganske normalt liv. Men en kveld så kommer de eldste brødrene hennes hjem ganske oppkjørte. Resten av huset de sover, men Violet Rue hun ligger våken. Og hun får med seg at brødrene graver ned et balltre helt i enden av hagen. Og så snakker hun med dem litt etterpå, og da sier de at dette holder du tyst om, du sier ikke noe til noen. Dagen etterpå så er det store nyhetsoppslag. Der er en 17 år gammel afroamerikansk gutt som har blitt drept. Der er ikke helt sikker på hvordan det har skjedd, og de har ikke noen mistenkte ennå. Men det tar ikke så veldig lang tid, så er det noen vitner som har sett bilen som eldstebroren til Violet Rue kjører. Men de klarer liksom ikke helt å ta dem allikevel, fordi de mangler mordvåpenet. Violet Rue sliter veldig med dette. Hun er som sagt 12 år, og hun har hun ønsker å holde seg lojale til sin egen familie. Samtidig så har hun store samvittighetskvaler ovenfor denne gutten som har blitt drept, og hans familie, og deres rett på å få vite hva som har skjedd. Men selv om hun sliter en del og griner masse, så skjer det likevel at hun røper seg. Og når det skjer, så blir hun fryst ut fra hele sin familie. Det blir starten på 13 år i eksil fra sin egen familie, og derav titelen Mitt liv som rotte, eller på engelsk av rat, en sladrehank, en som man ikke kan stole på, et avskum, rett og slett. Violet Rue blir sendt vekk når hun er 12 år gammel. Det er ganske sprøtt å tenke på, spesielt siden det her er satt i en tid som ikke er så lenge siden. Dette gjør noe med fortellingen, og jeg tror jo at her i Norge så hadde det ikke vært aktuelt, fordi at vi har systemer som ivaretar barnets beste, og gjerne kommer inn og snakker med familien for å hjelpe dem med å komme til å behandle denne situasjonen da, på en god måte. Dette viser egentlig et system som ikke fungerer, og man kan spørre seg selv om det er realistisk eller ikke, men sånn som jeg leser denne boken, så holder historien vann, fordi det er en stor omsorgssvikt, ikke bare fra familien, men også fra systemene, fra skolene. Der er ikke et godt nok behandlingssystem, rett og slett. Nå skal det sies at Violet Rue blir da sendt til tanten, men hun får ikke ha noe kontakt med foreldrene, og hun sniker seg etter hvert til kontakt med den ene søsteren sin. Boka er skrevet på en måte som gir oss tilbakeblikk hele veien til Violet Rue sin barndom og sin oppvekst i eksil, primært hos en tante. Og Violet Rue hun sliter ganske mye med samvittigheten sin, og det handler mye om det å prøve å finne måter hvor hun kan komme inn igjen i varmen til sin tidligere familie. Hun sliter veldig mye også med å få god voksenkontakt, en trygg og god voksen som hun kan snakke med. Og det her ender jo med at hun kommer opp i ganske mange vanskelige og vonde situasjoner. Fortellingen sier også
ganske mye om en raseproblematikk og en kjønnsproblematikk på 90-tallet i USA, hvor boka er satt. Språket i Mitt liv som rotte er utrolig godt, og til tider så glir det over i poetikk, og det er en nydelig beskrivelse av forferdelige situasjoner og følelser og opplevelser. Det er relativt korte kapitler, selv om boka er ganske tjukk, så han er god å komme igjennom. Og man får hele veien drypp og frampek på hva som skal skje senere i fortellingen med Violet Rue. I tillegg så er dette, jeg vil si at det gjerne er et testament om den situasjonen som mange unge er i USA i dag. Hvis du mister den tryggheten som du har i familien din, så står du ganske på egne bein. Heldigvis så kan man jo si at det går greit til slutt. Bare sånn at for de av dere som synes det høres veldig mørkt ut dette her, så kan jeg si det. Og så er det også det at boken i seg selv er nydelig. Stemningen er mørkt, men der er håp. Der er alltid håp. Hvis du er ute etter noe som ligner på Mitt liv som rotte, så kan jeg anbefale en TV-serie, amerikansk TV-serie som heter Shameless. Den er ganske lik, utenom den humoren som du har i Shameless, den har du ikke i Mitt liv som rotte. I tillegg så kan jeg anbefale Kinderhår av Maria Kjos Fond og Sadie av Courtney Summers.